Flashcards en anerkjent måte å lære seg faktakunnskap og begreper. Det fungerer på følgende måte. Du har forskjellige ord eller uttrykk eller beskrivelse av begreper som du skriver på hver side av et ark. Denne måten har blitt brukt lenge. Jeg husker fra min egen oppvekst at jeg lærte gloser på denne måten. Den største læringseffekten ved bruk av flashcard når du lager flashcardene selv, at du selv utvikler dem, fordi at det mye læring i bearbeidelsen på å trekke ut hva som viktig. Men det ikke alle elever som i den situasjonen at de klarer å gjøre det, og i hvert fall ikke veldig ofte. Så en måte kan være at en lærer ofte trekker ut det viktigste fra fagstoffet, spesielt begreper, og lager flashcard for innøving eller god gammeldags pugging. Jeg skal også nevne at en del læreverk kommer med ferdige flashcards for innøving av begreper knyttet til sine læreverk. Et program som jeg synes fantastisk bra, som jeg liker veldig godt, det Quizlet. Quizlet egentlig et digitalt flashcard-program, men den har veldig mange forskjellige modus eller spillmuligheter som du ser på skjermen her nå. Det som skiller denne puggingen av kort fra når jeg var liten til nå at når du har laget et sett med flashcard og øver deg gjennom disse i Quizlet, så forsvinner etter hvert de du har svart riktig på. Og de du svarer feil, de kommer hyppigere tilbake. Og Quizlet har jo da alle disse forskjellige måtene og spillene der du kan matche og dra sammen og så videre. Du kan fill out the blanks og så videre. Det finnes mange muligheter på å bruke denne programvaren for å pugge. Men det som jeg synes kanskje mest spennende, det Quizlet Live. Quizlet Live en måte å drive studentresponssystem som skiller seg fra veldig mange andre aktører som Kahoot og Socrative og sånne ting. Fordi her det sink or swim together som gjelder. Når du bruker Quizlet Live så må du opprette et sett med kort. Og så sender du ut en innbydelse til elevene om å være med i denne måten, sånn som vi kjenner fra mange andre SRS-systemer. Og så kommer studentene inn i et venterom, og når alle har kommet til det venterommet, så setter læreren i gang aktiviteten. Og det som spennende her, det at Quizlet vil da automatisk tildele studentene til forskjellige lag. Ofte det da lag på 4 eller 3 spillere, litt avhengig av hvor mange du har med i selve aktiviteten. Så må disse personene finne hverandre, og i store forsamlinger så det ofte en utfordring, men det også en kjempemulighet. Jeg bruker dette her veldig ofte på grupper som ikke kjenner hverandre så godt, for eksempel en ny klasse i starten av et semester. Og så dannes det da grupper på tvers av vennegjengene, og disse må da gå sammen, og de må da løse oppgavene sammen. For i Quizlet så det sånn at du må samarbeide for å klare oppgaven. Det sånn at hvis du 4 personer og det 12 spørsmål, så får du opp 4 svar på hver device på de forskjellige 4 spillerne. Og dere må diskutere hva som det riktige i forhold til spørsmålet når dere går gjennom quizzen. Det også sånn at alle 4 svar, og så må man velge ut som team hva som det riktige, og så må man da sjanse på å svare. Det som kanskje noen synes litt slemt med Quizlet Live, det at hvis du har klart å svare på en del riktige spørsmål, og så svarer du feil, ja da det riktig tilbake til start, og så begynne å svare på nytt igjen. Under selve gjennomføringen så ser alle spørsmålene på sine skjermer og devices, og du ser de svarene de har. Man trenger ikke nødvendigvis en storskjerm for å se hva som skjer. Men på storskjermen der kan du ha en sammenlagt liste der du hele tiden ser hvilket lag som leder. Noe av det som jeg synes kanskje litt dårlig med Quizlet, det at når et lag har fullført de 12 spørsmålene, ja da quizzen ferdig.
Og hvis det et lag som superbra, så får jo de andre lagene prøve på samme måten. Jeg utfordret Quizlet når jeg møtte dem en gang på en messe, og sa hvorfor lager dere ikke en løsning for det? Og da svarte denne representant for Quizlet, nei, da må du lære opp elevene til å stoppe når de kommer til 11 poeng. Og min erfaring at det lettere sagt enn gjort, fordi at det alltid en eller annen klåfinger av deltaker som bare må svare riktig på det siste spørsmålet. Men det var altså Quizlet sitt forslag til hvordan la alle få gjennomføre kvitsen, si at man skal stoppe og reise opp og rope hurra, vi ferdig, når man kommer til 11 poeng. Så jeg liker denne appen fordi at det bygger på samarbeidslæring og at man må jobbe sammen og at man blir kjent når man bruker appen. Og så det veldig, veldig gøy. Til slutt her et lite eksempel fra en kaotisk situasjon der jeg kjørte Quizlet Live på 120 lærere i videregående skole. Det dere ser, det skjermen der sammenlagtskåren ligger, og så ser dere litt av den konstruktive, herlige stemningen, kaotiske, i dette auditoriet som vi brukte til å kjøre Quizlet. Her det Quizlet Live. Vi har Eagles på første plass. Eagles har 5 poeng.